Så det er viktig, jeg kan ikke se så morsk ut når han skal på Stortinget. Geir Toskedal rakk ikke å klippe seg før han satte seg på første fly til Oslo tirsdag morgen. Og det til tross for at han stilte på Slottsbakken for å hilse på den nye regjeringen. Du vet, plutselig så kommer det folk og intervjuer deg. Så nå må en se ut. En kan ikke si at det sitter en rufsete Karmøybu. Det gikk så fort at du rakk ikke klippe deg før du skulle inn på Løvebakken? Nei, jeg rakk ingen verdens ting. Så det var tannkosten og barbermaskin, og så var det til å hoppe i det. Men så ordnet de alt der inne. De har ordnet i sikkerhetsklarering, portaler, leilighet. Det har gått veldig fort. Så det var stas å komme inn igjen. Jeg tror noen av de jeg traff på, de tror jeg har vært der hele tiden. Så det var jo litt koselig. Hvordan har de første dagene vært? Nei, det er veldig hektisk, for det at det er en ny politisk situasjon med at vi har en flertallsregjering, og så sitter vi da og skal manøvrere oss i et nytt landskap, for vi vil ikke havne i dødvatten. Så vi har nå lagt en samarbeidsavtale, hvordan vi ukenlikt og dagligt skal samarbeide med statsrådene og Erna. Med Olaug Bollestad som landbruksminister for KrF, har Vara Toskedal fått plass på Rogalandsbenken igjen de neste 2,5 årene. Om regjeringen består da. Jeg synes Erna har vært et godt alternativ, ikke minst fordi at hun greier å samarbeide med oss, og det har vi gjort i 5 år, og det har vært konstruktivt. Og jeg tror Erna er redd for å miste oss. Og det merker vi nå, vi har fått betydelige gjennomslag, og ikke bare frem til nå, men også i avtalene vi skal ha videre. Så for oss tror jeg dette var et klokt valg og et rett valg, på betingelse av at vi får våre saker gjennom. For programmet til KrF er ikke forandret, og vi er de samme, så hun må nok slite med oss litt videre, men det ser ut for at vi skal få det til. Nå venter hybelliv og komitéliv for 64-åringen. Og nå når luggen er frisert, tar det ikke lang tid før det praktiske på tinget er på plass. Politikken, mener han tross en turbulente KrF-høst, er på plass. KrF har hatt en spesiell situasjon, og det var et spørsmål vi måtte ta stilling til. Det er nå gjort, og nå opplever vi veldig samstemt med Knut Arild, som står i spissen foreløpig, og Knut Arild, og Olaug og Kjell Ingolf. Så jeg var litt overrasket over hvor samstemt det var blitt. Nå må vi gå for dette. Flertallet har talt, og plattformen er klar, så nå går vi bondgass for det, og jeg er fornøyd med det. Du er ikke helt den samme der, nå er du finere på håret enn du var. Ja, han er ikke helt ferdig, det ser noe litt for blåst ut akkurat nå, men det pleier å roe seg. Når de kommer og intervjuer med fjernsyn og medier og sånt, da har de gjerne ordnet det litt, vet du.